stor forskjell på å stå offstage og kore for andre artister til det å stå fremst når du får et svært publikum, og det er bare så massivt og masse energi som bare slår tilbake på deg, og som jeg igjen tar opp og absorberer og bare sender ut inn. Det er målet mitt. Det er det jeg liker. Frode, Black Flowers. Da